stykke grepet ned, det er en gaffel. Det var en rimelig ny oppfinnelse, der var kommet til landet på det tidspunkt. Jeg fant veldig tidlig ut at jeg hadde lyst til å bli forfatter. Men samtidig så var jeg helt sikker på at det kunne jeg ikke bli. Fordi at den byen jeg kom fra, der var ikke noen som ble forfatter, eller musiker, eller danser, eller kunstmaler, eller et eller annet sånt. Det ble man ikke i den byen jeg kom fra. Der ble man en som jobbet skikkelig, som folk sa. Så jeg tenkte egentlig aldri at jeg kunne bli det. Så det var faktisk først etter jeg var flyttet til Norge, jeg begynte å skrive for aviser. Som journalist, frilansjournalist, så begynner jeg sånn parallelt med at jeg jobber som journalist, så begynner jeg å skrive små historier for meg selv og få skrive på skuffen. Noen av dem utviklet seg til små petitter til aviserne, og etter hvert så begynte jeg å skrive noveller også. Og det var først da jeg begynte liksom å få antatt noveller, at tanken om kanskje det kan bli en bok en gang også, at den dukket opp. Så det var tidlig på 90-tallet, tror jeg, at selve tanken om at kanskje jeg kunne bli forfatter, den begynte å sige inn i kroppen min og hodet mitt. Så det kom langsomt, men det kom. Og veldig godt. Veldig godt. Det er det beste jeg kunne bli. Og nå har jeg vært det så lenge, så det er det eneste jeg kan være. Så går jeg rundt stort sett en lykkelig mann. Og det er rett og slett fordi at det å være forfatter, det gir en form for frihet som jeg sannsynligvis ikke kunne ha fått i noe annet yrke. Som jeg i hvert fall kunne gjøre det bra i. Så jeg kan skrive nesten hva jeg vil. Jeg kan skrive når jeg vil og ta fri når jeg vil. Bortsett fra når en deadline nærmer seg og jeg ikke er tidlig nok ferdig, så hender det at jeg nesten jobber dag og natt. Altså da jeg skulle skrive den her, Dødt løp, så fikk jeg beskjed fra forlaget om at den skulle være ferdig i god tid. Før Tour de France. Ikke sant? Fordi at den handler om Tour de France, og der må den være på hyllerne i bokhandelen før Tour de France setter i gang. Miljøet, det store bakgrunnsteppet for hele boka, det er Tour de France. Og Tour de France er jo et cykelløp på 21 etapper, som er hver sommer i juli måned, hvor man kjører rundt i Frankrike stort sett. Det hender som sommeren som var, at man starter i Nederland, og så kjører man gjennom Belgia ned til Frankrike. Til neste år så starter man i Frankrike og kjører bare rundt i Frankrike hele tiden, akkurat som i boka mi. Løypa som kommer til neste år, den ligner faktisk veldig på den løypa jeg har konstruert i boka mi. Det er litt morsomt. Veldig kort fortalt så er historien slik at en ung nordmann som heter Erik Nors, han blir bedt vennlig, men bestemt om å bli med i Tour de France. Han er sykkelrytter, men har sittet i fengsel i 6 måneder for uaktsomt drap. Flykter ned, altså flykter på den måten at han er vekk fra norske medier som vil skrive om ham og ta bilder av ham hele tiden. Så flykter han ned til Sør-Frankrike, hvor han er ukjent. Der finner politiet ham og, som sagt, ber ham på en bestemt måte om å bli med i Tour de France, hvor han skal være spion. Fordi at man har fått kunnskap om at 4 sykkelryttere som er i Tour de France-feltet, skal gjøre et eller annet ulovlig. Denne Erik skal kjøre for at han skal vinne gul trøye til slutt, og stå på podiet i Paris den siste dagen. Så både sykkelrittet
og denne kriminalhistorien er to ting som driver historien fremover i dødt løp. De fleste av bøkene mine foregår i historisk tid. Så det som inspirerer meg da, det er ofte det jeg leser eller finner på museer, eller når jeg snakker med historikere eller sånn, så kan de komme med ting som ja, det var en spennende innfallsvinkel, eller den tanken der, den skal jeg grave litt i og tenke litt over, kanskje jeg kan bruke det på en eller annen måte. Jeg husker for eksempel at jeg satt og så på Norge Rundt en dag, hvor en gammel dame satt og lagde noe håndverksmessig. Jeg husker ikke lenger hva det var, hvor jeg tenkte, oi, det var noe spennende. Det der hun fortalte nemlig om at det hadde man gjort i generasjoner. Jeg tenkte, det må jeg undersøke litt nærmere. Og det gjorde jeg så, og fant ut, ja, men det gjorde man helt tilbake i min tid, altså for 300 år siden. Så det skrev jeg inn i en av bøkene som 2 linjer. Det fulgte ikke mer, men det var sånn, det var med på å gi miljøtegning og kolorikk til boka. Så det kan være alle steder det egentlig kan bli inspirasjon for meg. Når du bygger opp en krimhistorie, så må du tenke logikk. Du må tenke å finne bevis for hvem som er morderen. Det er den ene tingen. Altså, når du har en krimhistorie, så er det alltid et spørsmål som er sentralt. Det er hvem har gjort det. Ikke sant? Men så er det et annet spørsmål også, som jeg synes er veldig spennende, og som var med på å gjøre at jeg synes krim ble ekstra spennende. Det er nemlig hvorfor gjorde vedkommende som drepte en person? Hvorfor gjorde vedkommende det? Fordi det gir muligheten for å tegne et bilde av det samfunnet, eller den perioden, eller det miljøet, hvor det foregår. Og det gjør at det å skrive en krim, det er ikke bare en liten, hva skal man si, en enkel historie om at der er sket et mord her, og nå må vi finne morderen der. Det blir så mye mer. Det blir en stor historie man kan fortelle om et lite mord, for så vidt. Det synes jeg er spennende med krim, at man kan det. Og i historisk krim, så kan jeg jo gå tilbake i historien, som jeg gjør med en del av bøkene mine 300 år tilbake i tida. Og så fortelle om hvordan samfunnet så ut da, og hvorfor noen kunne finne på å myrde en eller kanskje flere personer da. Ja. Det kom nesten litt overraskende på meg også, at jeg har fått ganske mange tilbakemeldinger nå fra folk som skriver til meg jeg er ikke interessert i sport, og jeg har ikke peiling på sykkelløp, det interesserer meg ikke i det hele tatt. Men jeg må innrømme at jeg ble fenget av dødt løp. Og det blir jeg litt fornøyd med. Også fordi at flere av dem har sagt, vet du hva, jeg lurer på om jeg skal se litt på Tour de France neste sommer, fordi det så jo litt spennende ut. Og i og med at jeg er veldig interessert i Tour de France, så vil jeg jo gjerne at det er flere som ser på det. Tusen takk for at vi fikk intervju. Bare koselig.